siellä tyskillis vuoroa. Så har Lokse fått en måte være krig i verden. Litt mer fart i elva enn i sommer. Det begynner å bli høst. I måtte utnytte strømmen i elva på å snu litt. Bra det. Det er ikke å fascinere meg, så her. Museum Kampa. Ja, absolutt verdt å ta turen innom. Men jeg gidder ikke i dag igjen. Verdt å flere ganger. Hva er det disse skyteskårene skal beskytte? Møllen og mølleren, dem, ja. Det var noe kjent. Loving Hut. Vegetarrestaurant. Nå vet jeg at det to av de i Prag.
Uansett hvor man går ifra, så er det spirer, skulpturer, ja, alt mellom himmel og jord. Slusing. Det får være avslutningen i dag. Det dansende hus. Au divi, livets vann. Nei. Hei, god dag.